Ja, Juliana, nu har du vært av Sky og i Excel, ett til første fetene. Hva heldte du? Hetta var rettelig godt skai. Det som jeg kom fire at lære, det var at bruke et rockende ark som såles i rockenskapen. Og jeg har sittet ofte og leite etter 5 øyron i flere timer, så det slipper jeg gusse fra nå, at han hadde skai. Jeg gjør det til at jeg tok en rockskap til meg selv ut vi, og så satte jeg simpelthen og rettet han til ettersom til at vi kom til forskjellige punktene i undervisningen. Så du har fått jobb helt konkret vi heim? Ja, det har jeg virkelig. Og du lærte noe nytt som du ikke visste i åren, eller? Ja, håpen er forskjellig om øren hva man kan bruke Excel til, og eisen til at jeg kjøpte meg faktisk Excel 2006, bant åren jeg kom av Sky, og nu har vi lært å bruke denne funksjonen innenfor 2006. Ja, takk for det.